Hei og velkommen til det store ballongprosjektet. Akkurat nå så har vi funnet alle tingene våre. Og vi hadde ikke funnet dem hvis vi ikke hadde sett disse her to snille guttene. Og dere heter? Steffen. Espen. Og Espen og Steffen, dere må bare melde dere på vår nettside, Newton Gutter, eller på Facebook, på Newton Gjengen, som venner. Så da får du med opplysninger av det som dere skal få, som en lønne, som en funnet lønne, ikke sant? Men de hjelper dere, egentlig det var meg som fant, så han først, men de hjelper dere. Alexander, kan du si litt om hva skjedde i dag, den eventyrreisen vi har hatt? I skogen, blant annet. Altså, vi har vært overalt, men ikke i skogen. Vi har stoppet mange steder der lastebilgreier, der det var fullt av sand og det. Vi har stoppet ved hotell og det. Vi har stoppet overalt. Og nå har vi endelig funnet utstyr og alt. Bortsett fra Oslo. Se på ballongen, det er bevis at den gikk opp til verdensrommet. Eller at den sprakk. Han sprakk på grunn av at han gikk opp til verdensrommet. Ok. Hvordan er det dette da? Ja. Ja, jeg vet hvorfor det ikke skjedde. Ja, men nå skal vi se hvis vi har en film på Lennik.